Ja, kjære publikum, hjertelig velkommen skal dere være til kveldens seriekamp her på Frogner stadion mellom Lyn og Fagerborg. Vi skal lese de to lagoppstillingene. Vi starter med våre gjester fra Fagerborg, så får vi stille med følgende lag. Nummer 22, Vegard Amini. Nummer 2, Ragnar Puntervall. Nummer 4, Andreas Haan. Nummer 14, Rune Kjørstad. Nummer 6, Dag Lindseth. Nummer 18, Lars Helland. Nummer 11, Lars Kitzer. Nummer 3, Vedran Rosic. Nummer 10, Thor Dagasvan. Nummer 20, Trygg Grønseth. Og nummer 7, Stig Olufsen. Lyn til dere følgende da. Nummer 1, Thomas Sandsø. Nummer 5, Øyvind Jakobsen. Nummer 21, Mats Dahl. Bjørnskjær Johansen! Nummer 7, Sverre Gunnhus! Nummer 21, Endre Fjordland Knudsen! Nummer 10, Torbjørn Melhus! Nummer 9, Andreas Nilsen! Nummer 18, Lasse Brandt! Thank you.
Så var det dagens tilskuerantall her på Frogner stadion. 955! 955! Takk for at dere kom! Og 2,5 minutter igjen, og ingen avgjør oppe nå, 7-0, og målskårer denne gangen.